Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arel_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bici_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarel_live. Alt annet finner du på arel_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre TV-sendinger direkte på livestream. livestream.com/aetv-merida. Thank you.